Vel var det I England at det hele startet. Men det ble en musikk som spredde seg over hele verden. Og til Norge. Og på lørdagskvelden, hvis det var stjerneklart, nydelig vær, kunne vi ligge oss og skru på radioen, så vi klarte å få inn Radio Lux. For å høre de siste nye låtene som har kommet. Gjennom våres egen ene kanal, så fikk vi ungdomsprogrammene etter skoletid og ti I skuddet. Men det her, det var jo våres musikk, og den ga inspirasjon til mange håpefulle, som setter seg ned på et gutterom eller andre lokaler og øvde. Og vi fikk band her I Båtsfjord, sånn som Voices, New Voices, Magic og Graphic. Og jeg vil tro at en av de håpefulle da, det var Nekvar. Gunnar Arnulf Pedersen. Det, jeg husker den best fra Graphic, siden jeg litt yngre enn deg. Så da var du jo nesten voksen. Hvordan det nå? Du blir voksen. Jeg håper aldri at jeg blir reelt akkurat det jeg skulle gjøre. Men så folk kommer, men så det jo andre ting der, men ja. Jeg husker vi engasjerte grafikere til å spille på elevkveld på skolen. Dere måtte bli søkt rik av det. Jeg tror dere hadde 50 kroner hver. Ja, altså, hyra var ikke stor. Vi spilte her nede for Gudrun. Jeg måtte låne penger som Gudrun for å kjøpe mikrofon til en kassegitar. Og det kostet 29 kroner. Så jeg betalte I avdrag. Og jeg tror det var 5 kroner eller sånt her. Så, ja, man startet litt små, men jeg må jo si, når jeg står og ser på de her folkene her, jeg så imponert ifra den størrelsen nå. Det har vi gjort litt på alle sammen. Så vi startet med på to mener, det gjorde vi skikkelig, og lånte alt omtrent. Men jeg tenker på at du Graphic, ikke sant? Men spilte du noen band før Graphic? Ja, det var da det var vanskelig. Det var jo, vi hadde band med The Wii, W-E-E, det var vanskelig. Aha, og hvem var med deg? Det var han, Oppar Bruvold, Jan Einar Brun, Per Bernt Martinsen, meg, Anger Jensen. Aha. Hadde ikke dere den her? Mother, I love you. Why have you gone from me? Mother, I love you. Den husker jeg faktisk. Men det noen andre låter du kommer på? Jeg tenker på Beatles, Rolling Stones, og, eller noe sånt. Ja, jeg har også vært veldig glad I Rolling Stones. Og han kom til alliansen med «Please go by». Ja, det muligheter for oss å få høre det? Ja, det fullt mulig. Ja. Men da gjør vi det. Ja, det gjør vi det. Ja. Thank you.
precis.